Jeg valgte å bli lærling i produksjonsteknikk på grunn av at jeg var på jakt etter et interessant og lærerikt fag. Og når jeg var på omvisning her med videregående, så jeg det jeg ønsket i faget. Det jeg synes er veldig kjekt med å jobbe hos RMET, det er at det er veldig stor variasjon, det er veldig godt miljø og veldig kjekt arbeid. En arbeidsdag her på RMET kan være veldig variert. Det er alltid fra å være med å pakke konteinerer og laste båter, til å være med å kjøre materialer inn på siloene til ovnene. Akkurat nå så lærer jeg å kjøre reclaimeren, som du ser bak meg her. Den opererer vi for å kjøre råstoffer inn til siloene til ovnene. Grunnen til at jeg velgte å ta et fagbrev er fordi jeg vet det alltid kommer til å være behov for en fagarbeider her i Norge. Jeg vil anbefale produksjonsteknikkfaget til de som er på jakt etter en kjekk og variert arbeidsdag og har en liten interesse for maskiner. Jeg gleder meg til å komme på jobb fordi det er en kjekk arbeidsplass og det er mye latter i løpet av en arbeidsdag. Kort fortalt så er arbeidsoppgavene mine å sørge for at ovnene alltid har nok råstoffer i siloene, og at produktet som blir levert til kundene holder rett kvalitet.